For meg så ser det ut som at ja, vi skal definitivt ikke ned der. Så og vi skal definitivt ikke opp der. Så da er jeg rimelig sikker på at vi har gått feil. Ja, Anita, da er vi ute igjen. Da er vi ute igjen. Og denne gangen så er vi på Vreindsida. Jeg tror kanskje det heter Vrein her. I Bø. I Bø. Ja. Og vi skal opp til noe som heter Steingardsnuten. Ja, så blir det lille. Det blir egentlig der. Sånn. Ja, så det man ser der sånn, det er Kjønnsstuldalen. Ja. Og da har man Bryggefjell liggende på den siden der, og en gammel husmannsplass ligger jo akkurat i svingen der oppe som heter Åntå. Aha, oppi lia der, ja. lia der. Ja. Så dette er et veldig flott terreng, men det er jo bratt da, så vi skal klare å bli varme i dag. Vi begynner å bli vant med bratt terreng nå, ikke det? Ja, ganske innkjørt på det. Ja. Vi kan velge å gå opp den veien der også, men jeg er litt usikker på... Ja, vi skal finne fram den veien der, og hvis du heller det. Nei, det er du som bestemmer her. Ja. Jeg har ikke kjent deg. Nei, men da prøver vi oss opp Kjønnsstuldalen, og så... Ja. Noe rundt der. Noe rundt der. Ja. Så kommer vi frem til Steingardsnuten i hvert fall. Den er grei. Ja, nå nærmer jeg meg til Steingardsnuten, og det er bra stigning på her da. Jeg stiger ifølge klokkavisa med stiger 250 meter. Så jeg kjenner jo det, vil jeg ikke si. Men for å se litt positivt på det, så for noen måneder siden så hadde det ikke vært mulig for meg å prate nå, tror jeg. Jeg hadde gvinet som en... Jeg vet 10 minutter pause før du hadde satt opp kamera. Ja, ikke sant. Bare for å få inn pusten. Ja. Så det å gå tur i bratt telemarksterreng, det hjelper litt det på kondisjon. Det er godt for sjela også. Ikke minst. Faktisk bare det, tror jeg. Men det er jo ikke bygdeborg dette her, antagelig. Det vet ikke jeg noe om. Det er noen steingarder for oss å slippe dyra innenfor. Ja. På vei opp til seter eller noe. Det er ikke godt å vite hva det er bygdeborg også. Men jeg ser det godt hvorfor furua har så tjukk bark nederst. Den tåler skogbrann. Ja. Så det er klart den minste furua har ryket, men det er ganske mange av de høye, de ser fine ut. Så, svarte nederst, men ellers grønne og fine i toppen. Ja, men så er det jo ganske tjukk bark her da. Ja. Det er jo liksom... Og innenfor barken så er det jo fint. Ja. Så det er derfor de har den tjukke barken furua. Sjekk den utsikten her da. Oi, oi. Det er bratt opp her da. Ja, flott her. Ja, flott. Det er en liten sånn godbit at det er... Ja, det er det. Rett og slett. 319 meter opp hit, sier klokka da. Ja. Jeg tror det er etterrettelig. Tårafjell borti der. I hvert fall. Bryggefjell. Bryggefjell, ja. Maskat. Skorrafjell og Stunuten der. Åsen rett ned der er Forbergåsen. Ja. Ser du bebyggelsen der, det er oppe i Breisås. Det blir jo det. Så du ser ikke bort til Gyggestolen her da. Nei, men det er bruskor. Ja. Kjenner dere geiteramsopp, det er sånn typisk for branntomter. Det heter fireweed på engelsk, så... Det er sant det. Men det er jo fascinerende å se hvordan naturen takler forskjellige ting da. De lågeste kvistene er svidda, men toppene er grønne. Skogbrannen må tas for seg av postkassa på toppen her.
Rosa merking, vet du. Da vet man at de er på rett vei. Det trivelig å gå her, Anita. Veldig. Dette er bare kos. Ja. Ja, nå vi er jo ikke kjent her, så nå har vi da gått fast på en hylle her. Altså, vi trodde stien var hit, men jeg får ikke det til å stemme. Jeg kan kikke litt til da, men for meg så ser det ut som at ja, vi skal definitivt ikke ned der. Så, og vi skal definitivt ikke opp der. Så da er jeg rimelig sikker på at vi har gått feil. Så da må vi tilbake igjen. Finne en annen vei. Ja. Ja, sånn kan det gå når en går i ukjent terreng. Ja, for det vi gjorde var at rett bak her så ser det ut som at stien gikk opp. Så da følger vi der, men så egentlig skal vi over den stamma som vi sitter på her, og så skal vi ned lia her og under den høyden vi var på. Men det var sketchy saker, altså der fikk jeg kjenne på høydeangsten. Men jeg var så, jeg tørde ikke bli redd, jeg tørde ikke bli redd, rett og slett. Det var slik at jeg tør ikke bli redd, og blir jeg redd nå, så blir jeg her, liksom. Så det var bare sånn, nei, du må bare late som det ikke er høyt her. Bare gjør, ikke tenk. Ja. Nei, det ble litt slik, altså. Men vi klarte å komme tilbake da, men det var... Ja. Men det var litt god oppbacking borti der for min del. Det er der at du tok meg i hånda, og... Ja, men det måtte du bare gjøre da. For da hadde jeg fått skjelven. Ja. Og jeg kjenner og det var grunn til å få skjelven der, altså, for det var liksom en 6-7 meter rett ned. Ja, og så var det så breit. Ja, det var ikke bredt det. Så... Å, fy fader. Nei, det var plassen sin, det. Ja, da fikk man kjent på nerva. Ja, nå vet vi det. Så hvis noen andre har tenkt seg hit, så husk, når det kommer til en stamme her, så gå over den. Ja. Eller vær god til å klatre. Ja, det er jo selvfølgelig, da, men det er spørs at du er ute etter. Ja, vi får se hvordan dette går videre. Jeg har jo fått høre det at det går sti helt frem. Ja, oppi der var vi. Der var vi og rota. Ja. Det er hylle for høyt. Absolutt. Det der var storfugl. Den var stor. Ja, jaggu bratt og smalt her òg. Se her da. Det er flott utsikt. Men jeg har ikke lyst ut på kanten her. Veldig flott. Da ser vi endelig korpen ut nå. Det var på tide.
Ja, nå nærmer jeg meg fram mot Korpenuten da, så den er enda framfor oss her nå. Du ser akkurat det er flott myr. Veldig variert terreng og naturtype bortover her, altså. Det må jeg si. Det var noen ordentlig varmekjære vegger der i hvert fall. Eller varmekjære vegger, det notas jo, men... Ja, men det er jo riktig. Ja. Det blir noen drivhus i berga som blir varmet opp av sola. Ja. Og de berga er jo stender jo i sola året rundt. Ja. Så det blir, jeg tror det blir fort vår borti der. Men da tenker jeg vi er på Korpenut. Vi kommer utover på utsikten her. Det er som Jyggestol nå, gitt. Ja, her er en ny postkasse. Så her, vet du. Det er rett mot Jyggestolen. Ai. Det er folk her også. Solnedgang. Det er bratt ned her. Det er greit at stien går en meter innenfor kanten. Ja, Det gjør ikke noe det. Nei. Ja, da er vi tilbake igjen på hva var rett igjen her? Var det Steingardsnuten. Steingardsnuten, ja. Det var en artig tur og litt spesiell tur på samtidig. Det var... Her har vi fått med oss brannflater, vi har fått med oss varmekjære områder, vi har fått med oss litt for spennende områder. Ja, vi har fått kjent litt på høydeskrekken. Ja, men sånn er det når man går feil. Hvis man går riktig, så er det jo bare én bakke som er litt kranglete. Ja. Så er det noen partier som er litt sånn såpass... Jeg tror ikke det ville gått da hvis det var veldig fuktig eller vått i terrenget. Nei. Men i dag er jo tørt, og da er det veldig fint å gå da. Ja. Ja. Og vi brukte vel kanskje 3 kvarter nå fra Korpenut og hit. Ja, jeg kan tenke meg det. Gjorde vi ikke det? Ja, litt i underkant av 3 kvarter, så det er ikke lange biten. Nei, det er ikke lange biten. Så nå er vi akkurat ved solnedgangen her oppe da. Ser solnedgangen i det fjerne her. Så det var god timing. Det er en halvtime ned, tenker jeg. Ja. Så i dag så slipper vi å komme ned i mørket, håper jeg. Ser ut som det ligger an til å komme ned i svak skumring. Vi krysser fingrene for det. Men som sagt, dobbelt sett med hodelykter og batterier i taska mi i hvert fall. Ja, jeg har også toppladet hodelykter. Ja. Nei, men takk for turen, Anita. Takk for turen, Tor Arne. Ja, hvis jeg først skal gli en plass, så er det greit at det var her. Jeg datt i stad, jeg. Ja. Men det gikk bra. Det var veldig kontrollert halv forover. Men her har du liksom garden nede da, mens andre plasser der du ser at det er farlig der.